Ja, hei, Torbjørn Mikveider fra Re Minerals. Vi har jo faktisk holdt på her siden, ja, i 10 år. 12. Og har vært en aktør her i mange år, ganske alene, sammen med Sven selvfølgelig. Mange år jobbet mye med ham. Vi har jo et boreprogram som allerede ble gjennomført først i 2012, og så senere i 2014, og basert på de resultatene der, så fikk vi utvinningstillatelse i 2014. Siden den gang så har vi også fortsatt å jobbe med litt mer sånn skrivebordsmessig, ikke vært så mye felt, men jobbet ute med aktører som hjelper oss, anerkjente internasjonale aktører, også vår lokale geolog, våre geologer i 21st North, dansker. Vi har Kasper som sitter her som representant for dem i dag, men også SRK og andre som har vært med å hjelpe oss på dette. For i motsetning til våre kolleger i REN, så har ikke vi en egen organisasjon. Og det ble sagt her innledningsvis at dette er jo lange prosjekter, og det tar mye tid, og det er mange hindringer underveis. Og det ble også nevnt at man må ha en psykolog, og det er jo, man kan jo stille spørsmålet om, er man helt gal som går inn i dette her? Eller er man bare en ukuelig optimist som tror at dette skal i hvert fall vi klare bedre enn alle andre som har gjort det før oss? Eller kanskje det er en blanding av begge deler, for man kan jo lure når man hører alt vi skal igjennom, så kan man lure på at det finnes jo andre måter å gjøre et levebrød på enn dette er. Men når det er sagt, så tror vi, og vi mener vi var ganske forutseende i og med at vi allerede begynte for 10 år siden å se viktigheten av disse grønne mineralene. Og i dag så er det slik, det har vært sagt i noen sammenhenger her, viktigheten av de grønne metallene i forhold til å få til elektrifiseringen som alle snakker varmt om nå. Og vi er jo gjerne verdensmestere å ta i bruk ny teknologi, og vil gjerne være flinkest i klassen, men da bør jo vi også som samfunn tåle at vi må gjøre noen grep som ikke alltid er like populære. Og det er sånn Dahlgren sa det her, at skal vi ha skittende, fæle gruver andre steder i verden og tove våre hender og så kjøre rundt i våre elektriske biler? Eller skal vi også ta et ansvar for å utvikle disse mineralene på god måte i kontrollerte former? Det ønsker i hvert fall vi å bidra med. Så en liten oppfordring dertil. Altså, det er så mye hindringer for et sånt konsept, som jeg sagt. Og som jeg sa i et møte med kommunen, at vi vet at det er ekstremt mye reguleringer og lover og regelverk og tillatelser som skal til. Men hjelp oss nå i hvert fall med det, da, fordi det er så mye annet som også er komplisert. Så vi skal få noen som heier på oss og er litt med på å utvikle dette. Og det er en oppfordring til kommunen. Bli verdens beste kommune på å utvikle mineralnæringen. Og du har jo allerede fått heder og ære fra Steinsvik, som tar posisjonen. Her har dere en mulighet til å være en foregangskommune i forhold til hva vi skal leve av etter at oljealderen skal trappes ned. Så det var en liten intro. Jeg skal hoppe litt, fordi jeg har masse bilder om hvor viktig disse mineralene er, men det tror jeg alle har skjønt. Men det er jo som ble sagt her innledningsvis, at selv i EU nå etter mange, mange år, så er vi med i det som heter ERMA, som da håndterer behovet for disse kritiske mineralene som vi må ha for å gjennomført alle disse tingene. Og det, Sven sa det jo, det begynner i bånd. Hvis vi ikke har noe oppstrømsaktivitet, så blir det ikke noe nedstrøm. Vi må utvinne oljen for å få bensin og få ditt og få datt, og vi må gjøre det samme med mineralnæringen. Vi må grave jorda for å få det ut, før vi kan prosessere det og gjøre dem til verdier. Og det ble vist her, i et annet type bilde, hvor dominerende Kina er i utvinnelsen av de sjeldne jordartene. Og de har jo skjønt det, at det var et område de kunne få et slags monopol på, akkurat som andre har vært innenfor olje og gass. Og de har jo helt bevisst, og de har jo ekstremt lange briller, de har jo ikke neste kvartal som målsetning, men de har jo 10-årsperspektiv på ting de gjør. Om det er neste generasjoner eller generasjonen etter det her som får glede av dette her, det virker som de ikke er så opptatt av hvem som får glede av det, bare de sikrer seg ressursene. Og det er ikke så veldig mange andre
store prosjekter, foreløpig i hvert fall, ute i verden, som gjør at vi kan få en ganske spennende posisjon om man greier å utvinne Fensfeltet på en god måte. Jeg skal bare hoppe, og så ser vi, det er jo ganske interessant, dette er at Sven viste behovet for dette i for eksempel i våpenindustrien. Det finnes jo masse, man kan jo nevne alle bransjer og alle produkter som har mer eller mindre disse type mineralene i seg. Men det er jo geopolitisk ganske interessant at NATO og Vesten i hovedsak har gjort seg helt avhengig av leveranser av disse type mineralene til sine våpensystemer mot sin potensielt fiende frem i tid, hvis man skal dra det så langt. Så det at man klarer å skape egne leverandørkjeder innenfor dette, det blir veldig viktig. I dag er Kina kontroll, USA begynner å hegne om sine ting, Europa må komme på banen og skaffe sin egen leverandørkjede. Og vi ser nå på prisingen av mineralene, som er den bratte kurven fra i fjor høsten, rett før pandemien, hvordan det har steget, og hvordan de prisutviklingene på i hvert fall de mineralene vi har i våre prøve, eller våre borekjerner, har uttrykt seg i forhold til hva man spådde bare for noen få år siden. Så det har vært en ganske flat forventning, men det har vært mye brattere. Jeg skal hoppe da til her. Vi har vårt område, Fen skole øverst til venstre. Det er det området vi har utvinningstillatelse i, og som vi har boret i. Begynte ganske spett, men så har vi økt på. Her er FAD-boreprogrammet i 2012 og 2014, hvor vi da boret hovedsakelig på vestsiden av feltet. Og vi har funnet mange interessante mineraler, og særlig av de kritiske. Og det kritiske denne sammenheng kan ofte være det som går til supermagneter, altså neodymium og praseodymium, som er de store bestanddelene som vi ser, og så er det en del andre interessante ting der. Og vi har hatt kontakt med magnetprodusenter, med andre sluttbrukere som ønsker å ha leveranseavtaler allerede nå, fordi de ser at dette er så viktig, at lenge før vi vet om det for så vidt er drivverdig og økonomisk lønnsomt og forsvarlig å drive dette, så ønsker de seg sikre fremtidige leveranser med såkalt letter of intent, med altså type samarbeidsavtaler frem i tid. Men jeg tenkte jeg skulle bare vise litt sånn hva vi har gjort, for vi har også boret cirka nå 3500 meter i dette boreprogrammet vi har nettopp avsluttet. Og det er vi boret altså 9 hull, 4 på 500 meter, og 5 på 300, eller var det omvendt? 1, 2, 3, 4 på 500, og 5 på 300. Og det som er interessant, det er at akkurat som Trond nevnte, så har vi også funnet områder med veldig interessante konsentrasjoner som ligger lagvis nedover i borehullene. Og vi er også nå i ferd med å gjøre akkurat det samme, sende disse til analyse. Det de har gjort foreløpig, geologene, er jo på en måte litt sånn optisk, altså visuell observasjon, se hvordan innholdet i disse borestrengene ser ut, og det virker veldig lovende. Så det er litt forskjellig, noen hull har veldig høy mineralisering, andre har noe mindre. Men generelt så er dette veldig lovende også for oss, og dette tredje boreprogrammet. Så det vi planlegger å gjøre nå, det er å gjøre det som våre kolleger gjør, det er å bore mer. Kanskje allerede til høsten. Basert litt på de resultatene vi får av analysene som kommer nå, sannsynligvis før sommeren. Det lastes allerede opp nå, Kasper, en svær lastebil i dag, hvor de siste da går til analyse i Sverige. Så det skal bli veldig spennende. Og det vil også da danne grunnlag for, jeg vet ikke, det er litt utenfor mitt kompetanseområde, Kasper, men det er altså matematiske modeller blant annet, og beregningsmetoder dere gjør for å finne ut av hvor er det sannsynlig at vi skal bore neste gang. For å identifisere hvordan vi kan, ved hjelp av en kanadisk standard som heter 43101,
utvikle prosjektet i henhold til disse fasene Sven viste til, denne pyramiden du går oppover, for å liksom, først gjør du det, og så gjør du det, og så gjør du det, og til slutt så kommer du da opp til et resultat, hvor du forhåpentligvis kan da bekrefte at dette er økonomisk lønnsomt og økonomisk forsvarlig, og at det er mulig å gjøre dette innenfor de rammer og tillatelser som du må ha. Ja. Jeg hadde egentlig tenkt å slutte der, for bare å være litt konkret på hva vi har gjort. Jeg vet ikke om det er noen spørsmål eller kommentarer. Hvis ikke, så... Unnskyld. Det går bra. Rune, ja. Ja, det ser ikke ut som du får noen spørsmål, Tor Bendik. Eller er det noen som... Nei, jeg ser ikke noen hender. Da går vi videre til... Ja, du skal få applaus. Yeah.